I modulen «Mine køer» kan man se hvilke køer Dan-Erik Mo er medlem av. I eksempelet her er Dan-Erik medlem av køen «Test 1», «Fakturakø» og «Sentralbord». Han er kun logget på køen «Sentralbord». Ønsker han å logge seg på «Fakturakø», så er det bare å klikke på den knappen på siden, så den blir grønn, og da vil Dan-Erik motta anrop fra «Fakturakø». Han ser videre her i kolonnen «I kø», hvor mange anrop som står på vent i køen. Han kan se hvor lenge de har stått på vent, og så kan han se hvor mange operatører som er logget på de forskjellige køene. På fakturakøen så er 2 av 2 operatører logget på. På sentralbordkøen er 4 av 4 operatører logget på. Hvis han ønsker å logge på en operatør, eller logge av, så kan han klikke på nedoverpilen på den køen han ønsker å jobbe med. Ved å klikke på nedoverpilen får han oversikt over hvilke operatører som er logget på denne køen. Si at for eksempel Per Heggen, han besvarer ikke anropene sine, og han ønsker å bli logget av. Da kan Dan-Erik bare logge av Per Heggen av køen, og Per Heggen vil da motta en SMS-melding om at Dan-Erik Mo har logget han av køen sentralbordkø. Han kan også logge inn køen ved å klikke på påloggingsknappen på nytt, og da blir Per Heggen logget tilbake på køen og mottar SMS om at Dan-Erik Mo har logget han på sentralbordkø.